Strømmen spiller Torje Nøstdal. Du har nettopp spilt kamp mot Sogndal. Hva tenker du? Det var dårlig. Kan du fordype litt mer på hva som gikk galt i dag? Nei. Det var bare dårlig, helt slett. De er nå på kvalik til nedrykk. Hva skal dere gjøre for å få snu dette her? Vinne kamper. Rett og slett. Hva tenker du om det som kommer i resten av høsten nå? Av? Nei, vi må bare begynne å vinne kamper. Så skal det gå fint. Da var jeg grunn av, så takk skal du få lykke til videre.